Hvor mange er det i crewet ditt? Per nå så er vi 5 som stiller her, og så blir vi en 6. mann i morgen. Mm. Hvordan ligger dere an i løypa hittil? Sist jeg sjekket så tror jeg vi lå på en 17. plass. Det var før siste race ble tatt med. Så vi får se hvordan vi ligger an etter det. Midt på 3 med andre ord? Cirka midt på 3, ja. Så vi er godt fornøyde med det, og jeg føler at vi i hvert fall har hentet oss litt inn i dag, og delvis også litt i går. Så ja, veldig fornøyde med det. Hvordan er seilbakgrunnen til mannskapet? Den er litt så som så. Det er noen som er relativt nye, og så er det noen av oss som har seilt litt lenger. Da. Men vi har liksom prøvd å ha som mål å samle et ungt lag, da. Og det er der navnet også selvfølgelig kommer fra. Så ja, det er egentlig det som har vært målsetningen, å ha det gøy, og så ja, bare et ungt lag. Dere trekker jo ned snittet ganske betraktelig i den klassen her. Det er ganske mange godt voksne her, så den båten her, det er virkelig juniorbåt. Ja, det er ganske juniorbåt. Det er jo for så vidt, alle er jo fylt over 7 da, men vi er ganske unge i sammenlignet med resten av gjengen her, så det er mange erfarne seilere å bryne seg på her. Det er det. Så bra konkurranse. Ja, du merker det at dere er oppe på vannet mot folk som har seilt lenge før dere ble født? Ja, det gjør vi uten tvil. Nei, men det blir mye bra kunnskap å plukke opp da, fra folk som er erfarne. Og der er jo folk som har seilt båtene tidligere og som kan båtene inn og ut. Så det er veldig gøy. Så god læring. Ja, dere lærer mye. Ja, vi lærer ekstremt mye. Så det er sånn, vi merker nesten fra første race til liksom tredje, fjerde race at læringskurven er ganske bratt. Ja. Da får jeg ønske lykke til resten av mesterskapet her. Ja, tusen takk for det. Aurora, du er eneste jente ombord i junior her. Du har ikke veldig flust med erfaring. Du er vel kanskje en av de minst erfarne i hele feltet her? Ja. Ja, nei, jeg har jo seilt et helt halvt år da. Men gutta er veldig flinke til å lære meg opp, så jeg føler jeg lærer mye på kort tid da. Så det er veldig gøy. Du startet å seile i januar rett og slett? Ja, 1. januar. Da var jeg i gang. Og da var du helt uerfaren og fersk? Ja, jeg hadde vel vært på en seiltur når jeg var sånn 10 kanskje. Men bortsett fra det så er det eneste jeg har vært på seilbåt. Og så er det jo litt annerledes med seilbåt og regatta. Altså være ombord en seilbåt for turens skyld og seile konkurranse er litt forskjell. Ja, det var ikke det jeg tenkte på når jeg tenkte på seiling, regatta. Så det er mye mer fart og spenning enn hva jeg trodde. Så det er gøy. Skipperen på båten din, han fortalte jo meg at det var, eller jeg sa til han at dere trekker ned snitt litt her. Dere er veldig unge, det er veldig mange, jeg er veldig erfarne her, så det er litt av et felt dere er i. Ja, det er, men det er jo bra at jeg er litt unge også da, det er jo, men det er jo litt, man lærer jo mye av de eldre, så det er jo, ja, nei, jeg synes det er bra, ja, at det er litt forskjellig, fordi sånn som Martin og sånn, og han har jo masse å lære oss, og så er det jo den eldre garde som også kommer litt tips her og der, så... Hvordan... lærer du mye, eller har du lært mye siden du var helt fersk i januar og frem til da? Har du lært veldig mye om seiling og regattaseiling? Ja, jeg føler jo at jeg begynner å skjønne liksom konseptet og sånn nå. Så, men det er fortsatt mye av liksom det helt tekniske som ikke jeg forstår helt, men det har jo gutta kontroll på. Så nei, jeg føler jeg har lært. Jeg har lært en god del. Det gir deg mer smak til å fortsette med dette, kanskje? Ja, det gjør det jo. Så nå har jeg liksom en fot inne i spillet, så da nei, det kommer til å fortsette. Anbefaler du andre unge jenter for eksempel til å drive med dette, eller? Ja, det liksom, jeg tror også folk tror at det er alt liksom veldig tungt og sånn, men det går jo helt fint, du vinsjer og det... Så nei, jeg synes folk skal starte. Så da trenger litt flere jenter inn i miljøet også. Har du det gøy? Ja, det har jeg. Action og spenning er morsomt.